Velkommen til en ny vlogg. Nå sitter vi i bilen og har litt planer for den helgen her. Det pinsehelga, så det betyr langhelg. Så vi skal sette snuta mot Aurland og ta en natt oppe på Prest, tenkte vi. Det litt sånn imse været meldt, så vi får se. Litt vind. Det ikke så gøy å ligge oppe der når det mye vind. Men vi satser på at det blir bra. Så nå det egentlig bare å starte bilen, komme seg av gårde. Følg med! Da har vi kommet fram til der vi skal tilbringe natten, og det litt opp i fjellsida ved Nesbyen. Kjørte en kvarter-ish opp fra Nesbyen og fant den plassen her. Nydelig liten plass med da denne utsikten. Det var helt nydelig. Ingen folk her. Stille, høre vassdrag borti fjellsida her, og nei, det her skal bli helt fantastisk. Så nå skal vi krype inn i heimen. Inn i teltet og lade opp batteriene til i morgen, for da bærer turen videre til Aurdal og opp på Prest. Vi satser på at det går bra og at været litt med oss. Så vi ses i morgen. Takk for i dag. God morgen. I natt har jeg sovet godt. Vi har sovet ganske lenge. Klokka nå 11 nesten. Det synes jeg litt for lenge. Men vi trengte det sikkert. Nå det bare å få i seg noe frokost, så skal vi komme oss av gårde. Det jo rundt 3 timer å kjøre i dag også, før vi i Aurland. Så ingen tid å miste egentlig. Veldig, veldig heldig med været, synes jeg. Det blåser litt, men det knall sol. Veldig lite skyer på himmelen. Så det må bli bra det her. Det skal bli deilig å få våkne litt, merker jeg. Kjempetrøtt i trynet. Så jeg tror jeg bare spinner den her til frokost og kaffe inntatt, og vi på vei mot Aurland. Da har vi kommet oss fram til starten av Prest, eller parkeringen til der man går opp til Prest. Pakke om. Vi må jo pakke om det vi skal ha med oss opp i noen sekker. Finne noe mat som vi skal ha med oss. Og så ta turen oppover. Jeg litt usikker på hvor langt opp her vi skal.
ut fra det jeg leser, er det 600 høydemeter. Da tipper jeg på at det er opp på toppen. Så får vi bare se om vi finner en fin campspot. Om det blir på toppen, eller om det blir litt lenger ned, får vi se. Litt vind er meldt. Nå er det liksom, her er det ganske rolig og fint. Men så værmeldingen, da var det 22 sekundmeter i kasta. Så, men det skal løye litt rundt 8. Så pakke om og komme seg i gang. Da er vi ferdig pakka og klare til å gå. Så er det bare å slenge på seg sekken og komme seg av gårde. Da har vi kommet oss opp til der vi skal campe. Det blåser litt, og det skal blåse ganske mye ifølge værmeldingen. Så, men med den utsikten der, det blir ikke feil. Så nå er det på den plassen jeg står nå, skal vi da sette opp teltet. Relativt flatt. Og så ha den utsikten her, med en solnedgang i kveld. Åh, det blir helt fantastisk. Så bli med og slå opp teltet. Da er teltet på plass. Og her skal bli veldig, veldig deilig. Vi stressa jo litt. Altså jeg skjønner ikke, vi stressa egentlig ikke heller. Men surrehue da, som egentlig jeg er, så glemte vi noen småtteri. Det er ikke noen krise, det er sånn pute og sånne ting. Sånn oppblåsbar pute. Men det er ikke krise. Nå skal jeg kose meg med den her. Sette meg inn i teltet og nyte utsikten. Da har sola gått ned, eller i hvert fall holder på, og vi har spist middag. Og kryper ned i posen for å så legge oss. Så vi ses i morgen. Bli med på nye eventyr. Og forresten, hvis du likte denne videoen her, eller det du har sett hittil, gi meg gjerne en tommel opp, og hvis du har lyst til å se flere av sånne type videoer når vi er på tur, så abonner og trykk på den bjella. Eller ikke. Vi ses i morgen. Det fryser. God morgen. Nå har vi fått våkna her inne i teltet. Hatt en relativt god natts søvn. Det ble ikke så kaldt som jeg trodde det skulle bli. Heller ikke så veldig mye vind. Så det har vært ganske digg. I dag så er det overskya, og litt kjøligere enn i går egentlig. Men det stopper ikke oss. Nå tenkte vi at vi skal pakke sammen det lille vi trenger å ta med oss opp på toppen, og så lar vi bare resten ligge igjen her i teltet. Unødvendig å bære med seg vekt opp der bare for å bære det. Så sett i gang egentlig, pakke sammen, og komme oss av gårde opp til toppen. Ganske heavy tur opp her egentlig. Det er 800 høydemeter på, ja, jeg er usikker på avstanden. Men
Det kan ikke være lange distansen man skal gå, så det er bratt. Nå er Varden der. Og da nærmer vi oss. Det er 1450 høydemeter, hvis jeg husker riktig. Og vi startet på 800 ish. Det er der hvor bilen er. Og så er det ja. Jeg får sjekke. Jeg kan putte det under her. Hvor lang distanse og høydemeter, forskjell og så videre. Putter jeg under her. Nå får jeg bare konse de siste 50 høydemeterne. Så kommer vi oss på Varden. Og så er det toppen. Da er vi her da, på toppen. Etter mye om og men. Det var en liten periode nede der hvor jeg bare tenkte gidder vi det her? Nå er vi her. Har fin utsikt. Mer eller mindre alle kanter. Og så skal vi se om vi ser teltet vårt da. Hvis vi prøver cirka der ish. Der er vi, tror jeg. Skal vi bare nyte litt tid oppe her. Ta noen bilder. Få oss noe å drikke. Så bare turen nedover igjen. Da har vi pakket ned teltet og er klare for avreise ned mot bilen. Det er en 7 minutters gange, så det er ikke akkurat langt. Så siste blikk på den nydelige horisonten her. Så ses vi ved bilen. Da har vi kommet oss ned da, og får pakket inn i bilen. Må lage litt nudler. Så får vi oss litt mat før vi i hvert fall tar beslutningen om hva vi skal gjøre videre. Eller når vi skal gjøre noe. Så snakkes vi etterpå. Det er en liten pitstop innom Gudvangen. Vi har fått nydelig vær nå. Så her er det helt strålende. Skal vi spasere litt rundt, titte litt. Jeg har som regel bare kjørt forbi her. Bortsett fra den ene gangen vi sov langt inne i skaven der. Men ja, så se hva vi ser. Og ta en tur rundt i det lille Gudvangen har å by på. Vi har kjørt et lite stykke fra Gudvangen, egentlig mellom 5-8 minutter. Og så er det noen ganske så kraftige fjellsider da. Så kanskje man skulle prøvd seg på den nye FPV-drona. Så får vi se hvordan det går.
som dere så. Så det gikk. Men jeg skal ikke si det var kjempebra. Ja, det var første dive så med de nye drona. Så jeg får si meg fornøyd. Altså, det er jo bedre enn forrige gang. Nå er drona her igjen. Så jeg kan få lov til å dra med drona. Så nei, nå setter vi kursen til Skjervefossen. Nå har vi kommet frem til Skjervsfossen. Da er det bare å ta på seg skalljakka, fordi her det er vått på bakken her ute. Og vi som skal inn der, det blir enda våtere. Det er kul foss da, den er svær. Nå har vi kommet til der vi skal sove i natt. Den utsikten her er det vi skal ha. Jeg tror jeg må tørke den her etter vi var i fossen. Blitt litt møkkete, ser det ut som, på linse her. Sånn, litt bedre. I hvert fall. Klokka begynner å bli ganske mye. Det er vel litt over 9 på kvelden. Så vi har da funnet denne plassen her, som vi skal tilbringe tida på til i morgen. Ligger rett før du kommer opp mot Vøringsfossen. En nydelig plass, helt nede ved vannet. Og du finner jo ikke noe, altså det er jo ikke noe mer norsk enn det her. Norsk natur på sitt aller beste. Så nå blir det vel å krype opp i Kea og kanskje se på en serie eller et eller annet på nettbrettet. Bare nyte utsikten for resten av kvelden. God morgen og velkommen til en ny dag. Nå står vi her i Eidsfjord, tror jeg det er. Og sola er jo på sitt aller beste. Det er ikke en sky på himmelen. Og ganske fin utsikt vi har her også. Hatt en god natts søvn oppe i teltet. Merker jo fort at det blir ganske varmt der når sola begynner å skinne. Men fått lukket opp alt av vinduer og lufte litt ut. Og så er det vel på tide å lage seg litt frokost da. Litt rundstykker eller et eller annet. Og så er det fine muligheter i dag for å kanskje fly FPV-drona i de fjellene som er rundt her. Så bare å gripe dagen. Og det starter nå.
Da er frokost inntatt. Drona har jeg fått flydd litt. Jeg er ikke helt vant til den flyginga med den drona der enda. Den oppfører seg litt annerledes. Det er mye enklere å redde seg selv hvis du på en måte ser at du trenger litt høyde veldig fort. Den har litt mer punch. Men igjen så... Ja, det er en helt annen type drone, så det må læres og trenes. Og i da de spesielle, på en måte sånn type stupe ned fjellkanter og sånne ting. Så læring gjør mester, er det ikke de sier da? Da skal vi egentlig bare slappe av litt, pakke sammen og dra videre, dra hjemover. Da har vi kjørt et godt stykke, og snart hjemme. Det var en kjapp tur innom Vøringsfossen. Der var det ekstremt mye folk. Og der dro vi fort fra. Siden vi snart er hjemme, så tenker jeg at vi avslutter denne videoen her nå. Så jeg vil takke for at du har blitt med på den lille reisen. Og så ses vi igjen neste gang.